Yeah. Double team! Du må ikke rage da. Nei, jeg kommer ikke til å gidde da. Sikker på det? Han ble med brus, altså. Brus! Oi. Hva er select for noe? Jeg husker ikke hvem banen der, jeg. Vi prøver den. Ta select. Savior, han synes jeg har sett før, hjemmelig eller noe. Jeg har sikkert aldri sett den før, men jeg bare, jeg føler det. Alright, man. Ja, man. Shit just got real. Husk om jeg vil ikke funke når jeg skal ta på pause. Det er begynnelsen på noe stort. Slayer. Den lille småragen der. Ok, den banen her, ja. Den går ned. Ja, ikke snapper. First strike. Gain the lead. Gain the lead. Vi tradea, lol. Begge tok P-stuter og bare lada noe på begge trapp. Begge hadde noob-tuben eller noe? Nei. Ja. Begge er. Der ligger rocket midt på. Han er weak, han andre. Nå, det ligger rocket der. Jeg vet da faen at ting ligger denne gangen. Jeg prøvde å gå for først, da. Nå. Faen. Jeg er midt på, tror jeg. Top mid. Han er helt fjern. Det er sniper og rocket i basen hans. Nå trenger jeg backup. Der, ja. Nå, motherfucker! Jeg er over deg. Og det er en bak meg, jeg blir ei, da. Halvete, da, va! Nå er det ikke noe perfection på noen av oss. Er det mulig? Ikke noe perfection på noen av oss, da. Nei, jeg skjøyte han 6-7 ganger, og Sola gikk ikke ned engang. Han sniper bakker til basen, han er weak. Da man går så jævlig sakte når man ikke sprinter, det er så irriterende. Jævlig idiot, ass. Gain the lead. Der kommer jeg. Jeg kommer! Ja, det er helt jævlig til Warrior her, liksom. Hadde ikke jeg vært fjern nå, så hadde jeg klikket på det der. Det der var helt sykt at han klarte å ta meg der, liksom. One-shot meg. Vent, jeg ser. Begge er one-shot, tror jeg. Nei, faen, det er løkke, ass. Jeg kommer fra... Hva faen? Kan jeg stikke banen igjen? Han kommer her på høyre siden. Med rocker, da! Jeg stormer den. Helt ordentlig med rocker. Andre er bakse basen deres. Hva er smart? Jeg går under basen deres. Han er under. Jeg ser den ikke. Nei, fuck, det er som chaser meg også. Nå kommer den etter meg, andre. Bak deg også. Nei, for meg er det ikke. Se, skuddet! De gidder ikke å treffe han. De bare blokkerer seg et eller annet, og så spawner han der. Det er cheeseburger host, altså det er ikke lett. Så jævlig også, liksom. Nei, nå kommer den toppen min. Hva er dette banen han skal forestille? Skal du så forestille Narrow også? Sikkert. Det er noe bullshit. Dritårlig. Ja, den der firkanta svampebomb-map. Men jeg hørte pusting av pestinga til andre jævlen bak her, da. Jeg hører henne nå. Nei, han andre spawner helt bak til basen. Ja, vi teamer han, vi driter han der som ikke går rundt oss. Jeg sitter på høyre siden her da, på weak. Sitt der, tenk deg, jeg tar den der. Ja, han andre er weak også. Han bak meg. Ja, ok, jeg bare tenk deg. Han kommer opp, ikke dø, ikke dø nå! Nei, dør ikke. Nå kommer han ned, så ikke... Herregud, nå kommer han bak meg. Fikk igjen. De har så syke spawns, kunne ikke spawne på den andre siden, liksom. Bam, bam! Spawner rett foran meg, han! Det er så jævlig sykt, ass! Jeg fikk den, ja. Uff, er du lei meg? Det er så predictable, det er helt drøyt! Ja. Knertet trinnet. Rocken spawna vel et lart? Nå har den spawna, Rocken har spawna. Bare hent den. Oi, det er den på toppen her. Han har one shot.
Han høysta begge på meg. Ha, akka onshot, jeg hittet han. Lover det. Ja, jeg vet. Jeg hittet han noen ganger jeg også, liksom. Nå trenger jeg backup, jeg bare gjemmer meg bak her. Ja, ja, ja. Du har 4 kills. Nei, jeg klarer ikke å... Åh, det er 2 stykker. Ah, han traff meg med nuppen på. Se skuddet! Se på skuddet! Trekk deg bak den der. Gå, stå bak den graven. Hæ? Jeg sto helt på venstre siden av han! Men Nayden var bare helt på andre siden av den dritten der, da. What the fuck, man? Oi, der sitter han. Der ja, det er ikke lurt å pike ut der, ass. Han pika ut 3 ganger før skjøtten. Fucking noob, yeah. Jesus. Åh! Åh! Nei! Hjelp meg! Sjukt! Spåneren her, han spåna på meg, han vet. Det er ikke lett å få gjort noe mot de spawn-folkene her, ass. De bare spåner på oss. Ass. Han var host som faen nå, da. Det er jo ekte rennende osthost. Det er faen meg cheese doodles. Jeg blir så feig og ekkel av å bare spille med deg. Fatten! Fucker han! Oi, det er en bak bassen. Han er, han var faktisk weak, men han drev å skjøtte meg for det. Han har jo så mye fett som skjuler foran armoren hans. Nei, han det sier jeg da. Nå er begge på meg. Ja, jeg ser. Løper. Her kommer han! Han chaser, begge chaser som faen! Ja, den er ordentlig der! Og han oppe i bassen her, ordentlig. Jeg har 5-shot av andre, ass. Jeg har bare sluttet å spamme, ass, og registrerte skudd, da. Jeg vet at jeg traff når jeg spammet også, liksom, men de registrerte bare ikke. De registrerte som et halvt skudd eller noe. Ghostly kom på, da. Vi får den i party. Skatten 5. Du har party. Nå med både Ghostly og Sonic på, da. Ja. Hvor er Ghostly nå, da? Må se om det er noen. Ta meg faen. Mike er på dashboard.